må høyre over enda. Har bra fart der, unge Solberg. Går godt ut på vår høyre. Og driver godt ned i mellom de skrettene der oppe. Det ser ut som det er bra løst med snø også der. Luft. Var Røndal rett ned i fjor? Ja! Sette den ene etter den andre ned der hvor den single Håkon Solberg fra Egersund. Og har til nå innfridd i mine øyne de fleste tingene man skal. God fart, fin flyt, bra linjevalg og stå på beina. Det er tann! Det er tann, Lange Bøk! Woho! Veldig bra kjøpt!